Er det? Så gøy å se deg, ja. Unnskyld, jeg tror de... Nei, men så lenge siden det var vi har truffet hverandre. Det er veldig lenge siden. Har vi? Ja. Ja, så ja. Ja, det er lenge siden, ja. Ja, det er en stund siden nå. Jeg var forlovet den gangen. Jeg er gift igjen nå, vet du. Er du gift? Ja. Er du gift nå? Ja, nå er jeg gift. Ja, visst, ja. Ja. Men altså, gift, jeg ser... Ja, du, så godt du ser ut da. Ja. Blitt litt fyldere, men... Ja, litt tjukere, ja. Men, ja, det var hyggelig. Ja, men, altså, veldig koselig. Hva er du med da? Jeg er hjemme, vet du. Nei, jeg vet ikke, men altså, ja. Hva er du driver med hjemme? Driver å lese en sånn veldig festlig bok om dagen. Åja, altså. Spennende. Altså, hva heter den da? Den heter, hva den heter? Ja, boken, ja. Ja, den heter, du, hva er det den heter en av den? Ja, hvem som har skrevet den da? Skrevet, ja, den er skrevet. Ja, ja. Jeg håper det. Ja, det er en sånn nydelig, nydelig bok, og så er den veldig tykk. Og så tror jeg det er lyriker, en lyriker. En tykk lyriker? Nei, altså, en tykk bok. Tykk bok, lyrikebok, en tykk lyrikebok. Ja. Hvem som skrev den da? Jeg kan ikke huske det, skjønner du. Jeg kan ikke huske det. Det er veldig kjent. Ja, vi har jo så mange, de er på dobbeltry, sånn, hva heter det, Vellandberg, Vildenvei, Vildenvei? Ja, hvilket dikt er det han har skrevet igjen? Vildenvei? Ja, og det er et par stykker, nok så mange, tror jeg. Ja, ja, det, han skrev det blant annet, jeg gikk rundt... Å, ja, det, ja, og det... Nei, nei, jeg landet. Ja, det var det der. Nei, ikke det. Nei, det tror jeg er han... Nei, det er han andre, det. Ja, Hans Nilsen Hauge. Nei, det er en annen. Ja, det er en annen. Nei, det er han med Gyldenlakken, er det. Hvem da? Gyldenlakken. Er han du tenker på? Gyldendal? Nei, da, ja, det er Harald Grieg, det. Nei, det er butikk, det. Nei, forlag. Ja, okay. Gyldendal, ja. Nei. Ja, men Lakken, hvem er det? Gyldenlakken? Gyldenlakken. Bergeland, kan det være han? Ja, er det han? Ja, det er det. Han bruker sånne nydelige symboler. Han bruker særlig ett. Ja, så, gjør han det? Ja. Ja, det er ordentlig når folk har symbolene sine i orden. Hva tenker du på nå? Jeg tenker på malekunsten, vet du. Symbolikken i malekunsten, ja, og symboler der. Der har vi fått en ny god endu. Har vi det? Ja. I symbolikken? Ja, i malekunsten. I malekunsten, ja. Hvem er det? Det er Weidemann Johansen. Weidemann Johansen? Ja. Weidemann Johansen, nei, det er jo ikke riktig. Tidemann Johansen, heter han. Nei. Det er han med gudet, det vet du. Åja. Ja, det er han. Tidemanns gud, ja. Det er Tidemanns gule. Nei, Weidemann. Weidemann, det er han blå, det er Weidemanns blå. Nei, han har et grønt, svære, grønne bilder med sånn ramme rundt. Ramme rundt bildet, ja. Rundt bildet, nei. Ja, nei, ja, rundt... Ja, åja, bildet er... Ja, nei, bildet er ikke rundt, altså, det er rundt bildet der ramme, ja. Og så har jeg lest at han selger veldig mye til utlandet. Blant annet selger han til Paris og Bryssel og... Du, hvordan går det med de greiene nå, du? Hvilke greier da? Ja, de der tre bokstavene, vet du, det der ECC eller CCP eller hva det er. EEC heter det, ja vel, ja. Ja. Ja, jo, nei, det, ja, det går visst bra, det gjør vi. Eller et kommentar, hvis du liker det, liker altså. Du, det går visst bra, det er for så vidt. Altså. Hva er det egentlig, du? Hva det er for noe? Ja. EEC? Ja. Vet du hva EEC er? Ja, nei, du vet hva jeg trodde det var. Vet du, EEC, alle vet vel hva det er for noe? Ja. EEC er det som alle snakker om, det. Ja. Ja. Vet du hva, jeg trodde det var lenger. Nei. Jeg trodde det var et nytt fiskebollemerke, ja. EEC fiskeboller? Altså. Hva er det egentlig? Hva sier du? Hva er det egentlig? EEC? Ja. Ja, hva er? Ja. Ja, det, herregud, det vet du vel alle, det er, ja, så skal jeg få forklart det, ja, det er, EEC. Ja, men du, tror du vi kommer ut? Nei, vi skal inn. Ja. Ja, det er det mange av oss som ønsker at vi må inn, altså, det som er poenget, vi skal inn. Ja, men er ikke det farlig, da? Er det farlig, hvorfor det? Ja, det er jo, det er alt det der med borten og alt det der. For Thorvald, min mann, han sier det at... Thorvald, er du gift med Thorvald Sæther? Selvfølgelig. Nei, morgen, er det deg? Jeg visste, ja. Ja, men du, ja, men du, altså, Thorvald, for å komme tilbake til han, så sier Thorvald at det var hele EDB-komplekset som sprakk borten. Hva? Som sprakk borten? Ja. Nei, Borten, han sprakk fordi han lakk han. Nei, fordi han... Nei, fordi han lekket. Ja, ja, han hadde en lekk, altså. Nei, han hadde en lekkasje, så han sprakk. Ja, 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 akkurat. Ja. Bare fordi han viste frem et sånt LSD-papir på det flyet. Nei, ikke LSD, EEC.
Det heter EEC, jeg må ikke rote sammen disse begrepene, det er sånn EEC heter det. Ja, men hva om nå Bratteli faller på DBS da? DBS, ja, det er sånn kalve med sykeren det. Ja, DBS er sykeren, det er EEC heter det, jeg må ikke rote sammen til LS3 og DBS. Altså EEC, vi kan jo ikke holde greie på det, vi kan jo ikke gå tilbake til koalisjonsregjeringen nå. Koalisjon? Koalisasjon? Nei, koalisjon. Koalisjonsrevideringen heter det. Regjeringen. Ikke LSD, husk på, det heter ikke LSD, det heter LSD, det heter NSB. Nei. NRK. Nei, NRK. NSB? Ja, det heter det. NRK. Nei da, EEC. EEC. Vet du hva det er for noe? EEC. Det er engelsk, europeisk, katolsk, nei, økonomisk, monetær, politisk sammenslutning basert på EFTA. EFTA, det er europeisk frihandels, tollfritt, EFTA, Arbeiderparti. Ja, det er så enkelt det er, altså, hvis man bare vet. Er det så greit? Ja, hvis man vet. Hvorfor sa du ikke det med en gang? Nei, jeg kom ikke på det med en gang. Nei, vet du? Jeg tenker på alt det der med å protestere og sånn. Ja, jeg har blitt helt inn der. Ja, men ja. Du skal protestere mot... Ja, mot alt. Mot alt. Ja, det er lov å protestere. Ja, skal du... Vil du protestere litt? Skal vi lave litt sånn protest her? Ja, var det? Det henger litt. Ja. Ja, vel, ja. Tilfeldigvis har vi... Da er det utstyrskabaret, så vi må ha litt... Det er sånn pause da, skal jeg si. Ja, det skal vi se. Ja. Nå får du holde den pinne. Ja, det skal jeg gjøre. Ja, sånn du ser ut av jenta mi, ja. Utslatt hår. Ja. Pjampa. Den? Sånn. Ja. Har du skjegget? Ja, hår, skjegget. Sånn er det nå. Skal vi være sånn der? Sånne yrkesprotestanter. Hva? Sånn som protesterer. Vi protesterer. Mot alt. Ja. Moment. Ja, hva skal vi protestere mot først? Tar vi fellesmarked, vel? Ja, det er inn det. Ja. Fellesmarked er nå sprøyt ut av protester. Om ikke du har skjønt en døgn ut av protester. Hver gang noen sier nå, eller noe gjør. Gjør oss sjuk og flau.